Nå skal vi snart slippe, og da må vi spise grunnen. Du må få med deg bildet av gården nå, da. Nå bildet av sjefen. Har du glemt hva jeg heter for det? Skal vi begynne på kode enklast med kjeltring her? Kine. Fint, kan vi få en frivillig, og så kommer navnet fram? Ja. Hvorfor en frivillig? Ja, det er det. Det er det. Det blir helt sånn. Kommer ni på full fart. Nå var det fine. Dævel så han flo. Jeg synes jeg hørte det. Det kom to kjappe. Ja. Ja, fy faen, nå koser jeg deg nå skikkelig, altså. Nå kommer gjengen med hoppene. Skal de slippes? Hvem spiser det? Jeg var på ferdige. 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 Jeg var på ferdige.